Hallo, hallo YouTube. Velkommen til episode 2 av Sly 2. Nå skal vi starte episode 1, og nå kommer det vel en liten intro som jeg skal være stille under, så dere kan se den og nyte den. Det er så oppe det der. Men nå starter episode 1. Se på introen. I had to call in a few favors to get the goods on the Claw Gang's local operator. Dimitri, a sort of underworld celebrity, equally at home in high-class art circles and shady back-alley crimes. He was once a passionate young art student who worked hard to develop his own visionary style. Unfortunately, the art world wasn't quite ready for his kinetic aesthetic. So he gave them what they wanted, and started forging old masterpieces. It was a way of punishing those with bad taste. Dimitri now runs a nightclub on the west side. The thumping music, colorful light shows, and a hint of danger lure in chic young patrons from far and wide. And it's here, hidden somewhere, where we'll find the clockwork tail feathers. What Dimitri plans to do with the clockwork part is beyond me. But those plans end tonight. Yes, så dette er altså The Black Cat-Eye. Ja, og her er altså Dimitri som er en slags kunstner. Han er egentlig ganske kul, han, Dimitri. Men han er liksom den første hovedslemmingen i Sly 2, da. Som vi må banke. Som vi skal gruse, rett og slett. Så nå starter jo på en måte spillet, da. Den intro-sekvensen var jo i forrige episode. Nå starter spillet. Sånn for reals, kan du vel si. Det er ikke så veldig koselig sted, dette første stedet, synes jeg, da. Men spillet blir koseligere, det blir det, altså. Det første stedet er litt kjedelig. Jeg sier deg, Bentley. It's gonna be a real pleasure robbing this nightclub. I share in your enthusiasm, but before we hit the inside, we'll need to do a little reconnaissance work. What do you have in mind? I've installed this special antenna on the safe house to help with our first job, hacking into Dimitri's satellite array. The coordinates for the job start beacon have been uploaded to your binocucom. Make your way to this position, and I'll give you a full briefing on our objective. I'm on my way. Yes. Nå kan vi bruke denne her til å se hvor vi skal. Man kan vel også trykke inn... trykke inn den. Jeg skal prøve å finne alle 30 flaskene og så videre. Det er i hvert fall mesteparten av flaskene. Jeg klarer ikke å finne alle mest trolig, fordi... mange av dem er godt gjemt også. Det skal sies. Jeg har vel funnet alle flaskene... på denne plassen før, det har jeg vel. Det har jeg nok. Stemmer, det har jeg. Det er vel den eneste plassen jeg har funnet alle flasken nå. Skal vi se. Hopp. Der oppe er det litt vanskelig å komme oss. Shit, da har vi blitt spottet av en fiende. Der er han flasken. Han tilkaller bare flere, tror jeg. Nei. Det er bare sånn... jeg er oppe, vet du. Bare tar den, bare dun. Du, ja. Det er altså ikke de der som er farlige. De som er farlige er de store med lommelykter. Var det hit vi skulle? Nei. Nei, der er det. Ok. Da ser vi her. Skal vi se. Sly, I need you to hack into Dimitri's communication array so that we'll have access to his database. How am I supposed to do that? You'll need to get to the top of that tower. Then reposition the satellite dish to point at my safe house antenna. If you want to climb on stuff, jump and hit the circle button to grab hold. Try climbing up that pipe. Right. Jump and press the circle button to climb pipes. I'm on it. Yes, hopp og trykk på sirkelknappen. Men det visste vel egentlig jeg fra før. Alle som har spilt Sly før vet nok det. Det er ikke så super avansert, de kontrollene.
Men vi skal opp dit, vi. Skal vi se, da gjør vi sånn. Dette er kind of Assassin's Creed også, det er det. Bare litt mer barnevennlig Assassin's Creed da. Det kan jeg vel si. Men dette her var veldig oppe før. Det husker jeg i hvert fall. Det er fortsatt ganske oppe da. Det er jo tross alt det samme spillet, bare i HD Remake. Og jeg digger jo Sly enda, selv om jeg spilte det hele tatt i barndommen. Ja, folk skulle tro at jeg var lei av det, for jeg spilte det liksom litt for mye. Men jeg har faktisk ikke blitt lei av det, altså. Det er bra. Det er rett og slett kjempebra, det skal jeg si, altså. Sly er kanskje en av de spillene som jeg spilte mest i barndommen, altså. Det er rett og slett for bra til menneskeheten. Det er så bra er det ikke, men det er veldig bra, det er det. Det er verdt å prøve hvis dere har lyst til å prøve et kult og morsomt spill, så er Sly i hvert fall på lista, altså. Det skal sies. Tok vi den flaska også. Nå har vi funnet 6 flasker allerede, vi er bare på første oppdrag. Det tror jeg ikke er sånn alt for dårlig. Der er en flaske nummer 7. Der er han, eller den siste, ja. For vi skal bare sette på alle satellittene vi nå, vet du. Er det ikke noe flaske her, eller? Nei. Ja, men da setter vi på den siste satelliten. Det tror jeg faktisk var første oppdrag også, det er ikke så vanskelig. Ganske easy peasy. Man fikk masse informasjon derfra. Og sånne jobber skal vi ta mange av, altså. All in a night's work. So, where do we go from here? Your next job is to break into the nightclub and take some reconnaissance photos of the clockwork tail feathers. To get inside, you'll have to sneak through an old wine cellar beneath town. Okay, I'll head up for the cellar. Jeg skal gå gjennom vinkjelleren for å finne frem til Clockwork sine halefjær. Og Clockwork er den store robotfuglen som vi så... Som vi så i slutten av første episode, tror jeg det var. Ja. Oi, skal vi se. Sånn. Da går vi inn hit. Vi kan gå gjennom hele her sånn, og så avslutter vi andre episode etter at vi har gjort det, tror jeg. Good to see you, little buddy. I guess the way through the wine cellar is guarded by those rats. Bentley thought you might like some help clearing them out. Sounds like fun. You and me, back to back? Totally. Outnumbered. Fighting impossible odds. It's perfect. Alright, pal. Let's get to it. Kom igjen, Murray. La oss banke deg. Murray er dritsterk, altså, så han skal ikke bøse med. Han banker deg. Hvis du trodde Lars var sterk. Lars i klassen din. Kan du gange han med 4. For Murray, han er oppe. Jump. Hit the X button to jump, then, while in the air, press it again to get some extra air time. Yes, det er bra. I'm used to it. Thanks for the help. Anytime, partner. Da har han hjulpet oss, da bare hopper vi over hit, så er vi et step nærmere å runde spillet. Det er så kult, den der. Det er så first person view, det er så... Det var i hvert fall veldig kult når du... Tenk så kult det spillet her hadde vært i first person da. Bare vo. Det hadde faktisk vært litt kult. Han der er oppe. Men jeg kan en taktikk for å drepe han. Men han har ikke noe... Så han dreper han. Man lærer det senere på dette oppdraget her faktisk. Så lærer man det. Det er ikke sånn super lenge til, tror jeg. Fordi at man må bruke det for å komme seg videre, holdt jeg på å si. Man må slå ut en sånn vakt. Stille. Det er litt sånn snikmyrding. Rett og slett. Folk vet ikke om det, men de som har spilt spillet før kan bare bruke det trikset og drepe alle, så er det ikke noe problem.
Ganske kult. Og det trikset er bare å trykke på trekant, og så trykker du på firkant. Trekant, og så firkant. Ja. Jeg vant med Xbox 360. Jeg spiller nesten aldri PlayStation 3. Eller PlayStation i det hele tatt. Jeg spiller egentlig ikke så super mye for tiden. Men nå lærer vi det. Ja, det skal jeg gjøre. Han er død. Kan holde kjeft nå, Bentley. Kan holde kjeft nå, Bentley. Jeg har gjort det. Vær stille. Jeg knuser alt, jeg, for her sånn skal ikke Dimitri ha garderob lenger, for å si det sånn. Ja, 184 penger. Det var veldig feil grammatikk. Mynter, selvfølgelig, er det. Ikke penger. Jeg merker at det begynner å bli litt sent her nå, så jeg skal snart ta og legge meg, tenkte jeg. Men jeg må klare oppdraget her, i hvert fall. Det må jeg. Sand, vet du. Nå kommer vi vel til det slåssstedet, gjør vi ikke det? Da vi bare skal drepe alt og alle. Jo. Dø, din dritt! Du også! Jeg husker kompisbyt slet på å komme forbi her en gang. Altså, det var første gang jeg spilte Sly, faktisk. Ever. Da gikk jeg bare inn hit og bare var gæren og bare slo ned alt, og så kom jeg videre. Det er egentlig ikke... Det er ikke så veldig vanskelig, for å si sånn. Det er veldig lett. Men fra den dagen kompisen min viste meg Sly, så ble jeg hektet, altså. Det er dritbra. Jeg vet ikke om det er så bra hvis dere spiller for første gangen nå lenger, men altså... Før i tiden var det i hvert fall dritbra. Nå er jo bare COD og sånne drittspill som er populært. Jeg sier ikke at COD er drittspill. Eller, det er jo kind of det, men... Altså... Det jeg mener med at COD er drittspill, det er et bra spill. For all del. Men det har ikke noe historie som er bra. Hold det på å si. Pluss at det er så mange barn som begynner å spille COD, og det synes jeg egentlig er litt sånn rart, siden at det er 18-årsgrense. Og barn skal ikke spille det spillet når det er 18-årsgrense på det. Jeg skal ikke si så mye da jeg begynte å spille COD når jeg var 15 år, eller 14, noen rundt der. 14-15 år. Så ja, jeg skal ikke si så mye selv, men... Der har vi jo Dimitri. Du ser den i bakgrunnen. Det er litt sånn... Skal vi zoome inn på den? For nå skal vi jo ta bilder. Der er noe, det er Dimitri, han er litt kul. Han er liksom første boss, da kan du vel si at han er. Press det R3-button. Locate tail feathers, de er der. For nå skal vi ta bilder til Bentley. Og han bruker disse til å trykke penger. Basically. Moneyprinter. Generatoren er der. Attention, please do not blow up generator. Ja. Det sier vel seg selv. Oi. Der har vi Dimitri. Se på den der homsehånden hans, holdt jeg på å si. Sånn skikkelig bøy på armen. Det var ikke veldig mannlig. Skal vi se, da klarte vi vel oppdraget, ja. Nå kommer presentasjonen til Bentley, om jeg ikke husker veldig feil. 3, 2, 1. Ja, det gjør den. De får man se ofte. De Recon-fotos er en grim reminder av hva den moderne thief er opp mot. Spotlights, stepped up patrols. The sum of it all renders a direct assault impossible. To solve this puzzle, I'm going to need some more intelligence. First, replace this bugged painting with one Dimitri has in his office. Once in place, we should be able to listen in on his communications. Second, if you see the boss, tail him. We might learn something from studying his movements. Once we've got a proper understanding of the operation, those clockwork tail feathers are as good as ours. Yes, men da passer det bra å avslutte andre episode her.
Vi kan enda ikke bli Murray eller Bentley, det litt sånn teit. Men jo, vi avslutter andre episode her, så vi ses igjen i episode 3, forhåpentligvis. Hvis dere vil se mer da, da må dere i hvert fall trykke like da. Hvis ikke gidder jeg å klage så mye mer. Jo, tusen takk for at du har sett på. Husk å trykke liker, så snakkes vi neste gang. Ha det bra!